Dagens VG melder at i 1994 døde en huskatt i Bærum av kugalskap, trolig smittet av infisert benmel i kattematen. Men vil nordmenn legge om sine matvaner? Vi har spurt folk på gata. Jeg synes det veldig bra at avisene skriver om dette. Og nå skal jeg i hvert fall slutte å spise kattemat. Jeg tror ikke du får noe kugalskap av å ete kjøtt. Kuer får det. De etter jo bare grass. Redd deg! Nei, jeg er fortsatt som før, jeg. Spiser bare det jeg dreper selv. Jeg synes Lillebjørn Nilsen sa det så godt. Noen tror visst at man kan leve av plast og syntetisk mat. Jeg hadde faktisk kugalskap en gang, det vil si jeg hadde symptomer. Aggresjonen, sviktende hukommelse og dårlig balanse. Heldigvis var jeg bare dritings. Nei, det er samme gamle greia. De prøver å skremme oss med noe nytt hver eneste uke. Jeg er ikke redd for noen ting. Unntatt at Tari Lensbukse skal bli modern igjen, da. Jeg vet ikke hvem som har skylda for denne galskapen. Skulle ikke forundre meg om du er denne dotten Jan Åge Fjørtoft.